Aiden Scouting Network, video scouting and football highlights specialist. Sender den til Ulrik Bergvang, som har tempo til å rekke den. Legger den til Tønnesen, og så... Oi, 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 det et... Så får vi se om han tar muligheten etter.
ballen. Åpner det seg opp masse rom. Skåsheim var med på vei. Straffe. Kvalfinalen. Veldig nærme å spille tippeliga I år, FK Jærevåg. Kristoffer Tønnesen. Professional highlights. Scouting Network.